Motivasjonen kom jo da jeg leste om det, hvor jeg syntes det var veldig flott at Røde Kors lager et sånt opplegg, og med de partnerne. Og så tenkte jeg at her er det en mulighet til å treffe folk som jeg ellers ikke har noen mulighet til å treffe, og snakke om noe som jeg syns er spennende, og som gjør en bra jobb. Jeg har jo opplevd Røde Kors gjennom mediene, og er imponert over frivillighetsarbeid sånn generelt, og spesielt med Røde Kors, som er liksom tungt inne i mange sammenhenger og har veldig godt omdømme. Og derfor så er det liksom spennende å kunne ha en mulighet til å være med, både bli bedre kjent med Røde Kors, bli kjent med de folkene som melder seg på et sånt opplegg som dette her. Veldig annerledes, sånn sett fra mitt ståsted. Og jeg tenkte også at det hørtes ut som noe jeg kunne bidra med. Altså, og bortsett fra å putte penger på en bøsse, eller sette inn penger på en konto, eller altså, en sånn type ting, at man kan gjennom å treffe andre kreative mennesker som har lyst til å gjøre en innsats for Røde Kors, få noe tilbake og gi noe, forhåpentligvis, i enden av denne reisen. Så det er motivasjonen. Det er å få jobbe med noe som er litt sånn å bry seg, som blir liksom i en sånn travel hverdag, noe som kommer lenger og lenger ut av, liksom, som man kan betale seg litt sånn avlatsmessig til, da. Her er det mulig å bidra med andre ting enn penger, penger også, men seg selv. Og har vært daglig leder i en arkitektbedrift i nesten 15 år. Og det gjør at jeg har en veldig vid erfaring fra alle mulige typer prosesser, og arkitekter er ganske gode til å se helhet og ha omsorg for helhet. Og jeg tenker at jeg kan bidra på mange, mange vis inn i denne settingen. Fordi min hverdag da har skaffet meg bredde. Særlig i forhold til folk. Jeg treffer masse folk på mange nivåer. Og så er jeg en ganske uredd person, som jeg ser at flere her er. Og det tror jeg er veldig bra. Det å være, liksom, tørre å dele det man syns og det man tenker på. Ja, det tror jeg kan bidra med. Altså, når 30 dedikerte personer møtes for å gå eller reise mot et felles mål, så tenker jeg at det er masse å lære, og at det er spennende for meg at jeg kan være med på det. Selvfølgelig bidra inn i det, men jeg kommer til å være helt svamp, jeg. Så jeg kommer til å stjele alt jeg får av gode ideer fra alle som er her. Og så vet jeg jo, jeg har sett på veggene rundt her nå de minuttene jeg har vært her, og ser at det er ganske, altså, det er ganske streng regi på dette Moonwalk-opplegget i forhold til å oppnå resultater som har verdi. At det ikke er påfunn. Og det syns jeg er bra. Det synes jeg er bra.